Spurningen kommer upp några månader av vinaligur och vinarligur. Och allt färra böjnen snackar om språten. Vad säger språten? Det hittar här vinaligur. Tar du skriver vinaligur så ständer vinarligur. Och skriver du vinarligur så ständer blöjor, blöjlaten, vinsamur, vinnaligur. Og nye støvann så følger han at andre måneder av vinarligur og vinnaligur. Det sier så og en annan at det det vurst. Og følger spyr kvør. For det første så det et R-ramoni her. Og her bare et A. Så åraformaner da avløyga. Og igjen, hever at det R her tøtning. Ja, det hever det. Du må hitje på stånen først, vina og vinar. Hva merker vinar? Og hva merker vina? Ja, ta sutja vid hvis vi slår opp vinur, og trust av bendingar sni, vinur, kvarsfall, ointel, vinar, vinarins, og kvarsfall, fløyrtel. Fløyrtel sentrer her, sagt du, kvarsfall fløyrtel, vina, til dømes vinnanna. Og folk sier så ofte, ja, språten viser til at bæger løyvd. Det er merker ikke til at det er monradamen. Her vurst monradamen, og det skal vise der nå. Så at vinar, som vi sa i språten, det merker kvarsfall ointel, døme, hette bøk, vinar munns. Vina kvarsfall fløyrtel, døme det hette hus, vina muina. Kan vise deg at dal og vitere som tog vel først, tar bruk av det her. Vinar, vi tar det her. Abrahams vinartunns. Abrahams, etterkommer Abrahams vinartunns. Det merker tja vinetunnen. Abrahams vinartunns. Og som vi sa Jan, nei, jeg har nok ikke visst det, men det her, ost vina moina. Det stender tja Zakaria 13:6, som jeg har finnet i huset ost vina moina. Det merker i huset noen tja mongon ost vinon moinon. Det det som at det merker ost vina moina. Og ikke legg merker til her kvarsfall fløyrtel. Hitt vær kvarsfall ointel tar doa det her, og at det doa så sannelig øysene. Det vil si at vinaligur i mån til vinarligur. Her vurst monora. Jeg sier at det språten sier at bæger løyvd til virkelige vanaligt. Til vinaligur merker helt sæklige og en gaur vinur til mongon vinon. Eller en som vinaligur møte mongon vinon. Han heter en pluraliteter i snær. Hetta singularis. Det ikke en pluraliteter. Hetta ointel. Det vil si at onkran hot hetta ointel i mån til hetta. Hetta fløyrtel. Til måneden. Vinarligur hever vi oin vina gera. Vinaligur hever vi oina fjöld av vinuna gera. Det vil si at til annakvart mittelen menga viner og menga viner, eller mittelen oin vin og menga viner. Sier du at øyne vinarligur, så det to som hever oppleva han vinarligan. Så det avherslan tann at han vinarligur med det her, to hever oppleva han vinarligan. Sier man vinarlia, så halsa man til mengar viner. Det en halsan til mengar viner. Sier du vinarlia, så det annakvart til at han som du halsar til en gaur vinur, du halsar vinarlia, annakvart avherslan møtvis tun som du halsar,
Edla heldur fra tog som holsanne fra, sjåvan det til han som holsar. Det vil si at han som holsar roknar tan einstaklingen som han holsar, som han gav han vin, og han ber honom vinarlia kvøvo. Han holsar til ein vin. Hatter til, her har vi FKJ, du sagt her oppe, FKJ Word 15. august 2016. Hette den teksten som fører til prentingar. Og som den prenta i utgavan. Hette i en Word-skjale. Jeg har løyta her vinar munns. Det stender til Jesaja 1:48. Sa Abrahams vinar munns. Tog han ein vinar munns. Akkurat som her. Vinar munns eintal. Kvarsfall eintal. Klassiskt, rätt först. Detta finns enta i språtan om hur skulle tro. Hvis du løyter, hvis du doer og tårer å løyte på bendingarna, så det her. Da nytter han ikke å si, ja, men vi sier ikke så, det her lukkavel. Det finnes du i Bibelen, det finnes du i ankrare klassiskare skriving. Det finnes du i føresko maleren, så vi ikke bruker det til daglig i okra tale av maler. Kanskje ikke to, men anker gjør. Vina moina, ja. Zakaria 13:6. Hver vi var sardur i huset vina moina. Det det som vi løser her til Dahl og Janne. Løser det her. Ostvina moina. Han sier ostvina. Føreska King James sier vina moina. Ja. Og ja, så du hever det her. Og hvis vi prøver vinar tunns, så kommer det for øyne for. Sa Abrahams vinar tunns. Det vil si munns kommer for øyne for. Vinar munns, sa Abrahams vinar munns, tar det god som tåsar. Og vinar tunns, ta det anker annar som tåsar eller vi, eller vekna god. Sa Abrahams vinar tunns som over. Hatt her. Hatt det bæg i Bibelen Chadal og i føresko King James. Og rett dette, da sa vi enta og i språtan hvor skulle du tro. Vinarins, det er ikke tja vinen vina, det er ikke tja vinen, og vinana er ikke tja vinen. Tja vinen, vinarins er ikke tja vinen, og vinana er ikke så tja vinen. Ja, men det varst du jo. Jeg hevde ikke vidt at det er fyrir, så varst du da nu. Det var så tog på. Gjør så vel. Legg merke til at hver bøkstaver hever tøytning. Så er det vinalier og vinarlier ikke lykka. Jeg sier bare, ja, bæg merke det samme. Hvis du slart opp i øynene, så sagt du hitt. Hvis du slart opp i hinene, så sagt du ta fyrra. Det merker ikke til at bæg lykka. Det er en ekvelige grunnskåan av lotonen. Her vurst monera, så vurst som vinar merker røyt, og vina merker noe annet, så det ikke øns. Om folk heldig det være øns, og bruker det lykka, det kommer ikke sætten vi. Så det vurst en monera, og han her. Han her, vinar, kvarsfall øyntal, vina, kvarsfall fløyrtal. Det det som det og at jeg nokta det, og at lata som om det gjør ikke, vi gjør ikke månad, bla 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 bla, at det alt overkommende argumenter, det øyneste som vidkommende til månad, ja, det Ta du tøyer
bøyblina eller skrivar klassiskt først. Til dømes stå her vina tuns. Hvis det stå, så er det unga møgnen givet, og ikke øyder vina tuns. Til at vina er flertal, det må være vina tuina. Er det vinar, så er det tuns, så er det øyntal kvarsfall. Er det vina tuina, så er det kvarsfall flertal. Det er det er. Og som sier, om det er dama det løy, om du vil fæta det løy, om du legger ut det løy, det kommer sætjen vi. Kjemur ikkje sætjen vi. Hatta tæta ikke besvær. Språten lagste felagsnevnar. Han tæner tog at öll skulle kunna skriva og prøva seg av og kanna at det nå er rett og alt det her. Så at nå öll kunne skriva et mål som felags. Men språten huksar ikke fyrir det. Og en maver tog sånn til fyrir mer. Faktisk ut det. Han sier, språten huksar ikke fyrir nekran. Han kunne ha tidsi åren ur munn og munne. Du kan ikke gjevast å huksa for du til språten, sier han. Og til akkurat det. Og han tog det skilja til. Det er peanuts. At av nok det her blindløgje. Blindløgje. Ja. Prøva to. Nei, det er ikke det. Samme man gjør. Når jeg sier der språten felags, at det er lagste felagsnevnar. Det er han. Ta han gjør ting ons. Du skriver vinaligur, så sier du vinaligur. Du skriver vinaligur, så sier du vinaligur. Ja. Bærløyvt, bærløyga. Det er det altså ikke. Du vinna merker åt, og vinnar merker et anna. Og det som du skriver hever tøytning, hver bøkstaver hever tøytning. Vinna tja, eller til, eller vikommande mongon. Vinnar tja, eller evfyre, eller vikommande øynun. Så hvis du vil implikera det her, hvis du vil sette det i versk, så det så at hvis du utanlanda og arbeider eller ganger skola, og du skriver heim, og du skriver til områdena, og du hilsar vinarlia. Du stoilar brevet til områdena, og du hilsar vinarlia til underskriften kjent her. Så du hilsar fra her til henne, fra øynene til øyn, vinarlia. Vinarlia merker vi vujande vinarlig høyt, og vinarlia så har du sagt at det fra øynene til øyn. Det er du har sagt. Men skriva to til mamma og babba og omma og abba og lytta ditt og lytta ditt, ståra på ikke ombodja, bla bla bla, du skriver du, og hvis du doer og gjørs månad og alt det der at skriva hyper rett, så halser du vinnalia. Tan vinnalig høyden gonger ta ut fra her, men hun sprøyest. Du halser vinnalia. Til mange tragrer ut fra øynene punktet til ødelt hei som du halser. Her måneden. Her måneden. Hvis nekka måneder så han hæsen. Hvis onkel påstender man kan ikke se det, så lett å kunne finne det av hva det rette. Skal det bare være vinnerlige? Kanskje vinnerlige borster. Skal det bare være vinnerlige og ikke vinnerlige? Kanskje vinnerlige borster. Begge finnast,
Og spurningen nekra moner? Ja. Så vurst som til moner av vinnar og vinna, så en moner her. Så hoksa man langer, ja, hver man tar moneren vera? Ja, men til ein som halsar han ein, så da vinnar. Halsar han fløyre, så da vinna. Kan det være noe annet til? Det til. At jeg finner enda på å si vinnar og vinna. Vi snakker ikke så av føreskunde det. Vi sier tja vinne og sånt. Og det imot bendingar kjerven og hatt ikke føres, hatt uslengst og bla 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 bla. Hver hatt det så kom fra? Vinnar til point her. Og vinna til point her. Som jeg du kan skriva så. Som jeg du kan skriva så. Som jeg skriva vinnarliga, som jeg skriva vinnarliga. Det skriva til død. Og igjen, hver hatt det kom fra? Hver hatt det kom fra? Det kom herfra og herfra. Og hatt det et år, bøk, vinar, munns. Så, altså, så må det bli pura svøk, hvis det er sånn noe som de ikke du har grupp og de vil ikke skilja det. Pura svøk. Ja, han snakker så. Hetta gjør man for å forklare innere sammenhengen hva disse lieren her merker. Hetta en kvørs fals lier. Og man lyser det ved at vise av at man kan sia hetta. Og man kan sia hetta. Hetta hus vinna moina. Og hetta vurst brukt og i summon sammanhengen. Vurst det til? Det det. Det vurst brukt og i Dalsa Bibel. Du finner vurst slukt malbruk og i føreskon kvævon og føreskon skaldskapet. Og særlig mal dette brukt. For du ikke brukt av talemal i det. Det lukka mykje. Det til. Og vi sutja det her, og her, og her, og her. Lukka hitje her på tru dømer. Vinar og vina, vi brukar de åren ikke så vanlige i det som leisår, men i sammansetningen. Vinar gava, vinar kosser, vinar år. Men hikk, ødel hese tror jeg kunne være, hatta kan være en vinna gava, hvis det trutcher viner som gjeva øynon, etla fløyre vinon, gavo, så det en vinna gava. Det det. Og vinar kosser til kosser fra øynon vinne. Men det fløyretal om a tala, så det vinna kosser. Hetta kunne være kossor. Vinna kossor. Vinar kossor og vinna kosser. Hatte fløyretal, hatte øyntal. Vinar år. Vinna år. Bæir hattener finnast, øysne tar vi bruka det samansett, så hevur kvør bøkstavur tøytning. Hevda eller ikkje ta brøyte det fra å være øyntal til fløyretal.